Sauene angriper. Jeg har allerede bitt i sokken min der. Bæsj i munnen til laryngers leite. Har du bæsj i munnen? Det er ikke sånn at de bæsjer også. Å, fy søren! Angriper! Ok. Det er noe sleiker den på leggen. Den lille sauen er mye finere da. Hva? Nei, han spiser opp meg. Au, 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 det er vondt. Han beit. Han lagde hull i sokken. Fy. Wow. Ja. Nei, verden er dum. Gå nærmere, gå nærmere. Hei. Nei. Bæ! Kan vi ikke gå opp til den sauen der oppe? Løper ikke koppen! Da går alle sauen der. Nei, Magnus! Magnus! Kom igjen, vi gjør sånn igjen! Bæ! Du kan ikke, eller ikke, sett deg ned på knær, gi meg kamera. Og så setter du deg ned på knær, så gjør du det. Bæ, bæ! Du gjør det så dårlig, sånn at jeg skulle få høres. Blanko! Nei, Magnus! Fortsett, fortsett, fortsett. Ikke noe bra. Hallo! Stopp.